nå inne i finalen. Møretur 2010. Første ut av 5 turneringer. Dette her er da slik nye Fagerløya fremstår. I dag har det vært full ruller nå. Og nå er det som sagt finalen på her siden. Petter Aaland og Torstein Huse fra SVK mot Volda-laget. Petter server. Yes da! Herlig! Kødder du med meg?